Ja. Da det klart for finale I gruppespill. Og så litt rann forsinka, men det gjør jeg absolutt ingenting. Og som sist så har jeg fått med dama fra Skjåk, og Aud HV. Og jeg har fått med meg en Terje Senskål. Fyrre oss fær inn på første gruppa, så vil styreleieren I Folkorg, ho Hilde Reitan, ha ordet. Vær så god, Hilde. Ja, velkommen til gruppespillfinalen. Det altså siste tevlinga I denne, på denne landsfestivalen. Vi må ha dommere for å kunne tevle, og dommerne de gjør dette på frivillig basis. De får ikke noe lønn for det, og vi svært takknemlige for at vi har gode, kompetente dommere som vil ta på seg dette oppdraget. Det viktig for oss at vi har gode dommere. De skal få en takk fra lokalarrangør, og fra Folkorg. Og nå var det meningen at du, Arne Morslåten og Tore Løvgren og Andreas Kolvangsnes skulle komme på scenen her, men jeg har Jan Kåre Bjørkås her. Vi får ta han opp på scenen. Han får representere dommerne, og de får altså fra lokal arrangør så får de sjåkmjøl, som gitt av Ottadalen Mølle. De får en raugost, som Tine Lom og Sjåk har gitt. De får te fra skafferiet, de får servietter av Akantus blomsterbutikken, og så får de et nett fra Skjåk kommune. Og fra Folkorg så får de CD med Knut Kjøk og billett til mesterkonserten I operan som skjer den 11. november. Da må dere alle komme dit. Du kan ta med deg til kompisene dine bak der, du. Eller til Arne, for de andre har fått. En stor applaus og takk til dommerne. Før jeg slipper til programlederne her, så skal jeg bare opplyse om at rett etter finalen ferdig, så skal vi ha en premieutdeling. For resultatet for finalistene I Fele Hardingfele Junior, resultat fra finalistene I lagspill, durspill, trekspill. Vi skal ha pardans og I samspill senior og I durspill junior. Så skal vi få gitt dem deres premie rett etter finalen her. Så hvis dere vet hvem som har deltatt I disse ulike klassene, og de ikke om dere kan gi informasjon om det, slik at de kommer eller her, så de kan få tatt imot premien sin. Da overlater jeg ordet til Terje. Vær så god. Da Jan på plass, og de tre andre. Lykke til, Odd Dommeren. Jeg kan lese opp rekkefølja, så får dere det en gang til. Sprell, Ofna, så kjøm Tyst, Jutulaget, Aleksandersen, Lennmenn, og så avslutta Dølalete. Høres det bra ut? Yes. Hjertelig velkomne, Odd Sprell. Hallgrim Ulvikhaug spiller fele. Mats Erik Hødde spiller trekspill ihop med Marne Stadsviken. Ola Nesse spiller bass. Og Jan Erling Ellefstad spiller gitar. Som lydprøveleik så spiller de pendleiken. En rellender I form etter Asmund Kvehauge fra Heidale. Så kommer Nygårdsvalsen Thomas Vernius. Tusseladden, Reinlander, etter om Harald Haug. Masurka etter om Peder Nyhus. Så kommer Kåte Kare, en polka etter om Magne Bø. Og så avslutter de med valsen henne Anne. Komponist Magne Bø. Lykke til Odd Sprell. Musikk
presentere dommerne en gang til, for nå sitter de samlet her. Det ikke akkurat noe lett oppgave de har. Dommerne, det en Arne Moslotten, det Jan Kåre Bjørkås, Tore Løvgren og Andreas Kolvangsnes. Gi dem en applaus. Da det noe karre fra andre siden til fjellet, kan oss vel si. Og litt rann fra denne kanten med. Det tyst, som nå skal til pers. På to rader her den beste Antum. På trekspill så den Arne B. Rønneid. På gitar så den Asbjørn Rønneid. Og på bass så den Jon Amund Karusbakka. Og som lydprøveleik så skal de spille Rærlender etter Anders Sørensen. Så skal de spille Sankthansvals etter Oluf Melvold. Som andre Kulturgraut, en Rærlender Tom Sturla Eide. Den tredje blir en mazurka etter Ola Langlo. Og den fjorde blir Husflidjenta, en galopp Tom Harald Hesjevold. Og til slutt en storvals Tom Nils Urskinn. Lykke til! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Da ønsker oss velkommen på scenen åt jutulaget fra Vågå. Jon Amund Karusbakken, Inge Jævre, Kjell Arne Kølle spiller to rader. Bjørn Ødde spiller kontrabass, og Svein Ove Brun spiller gitar. Lydprøvelek, Rheinländer i Numedals tradisjon. Så kommer den polka i form etter Lars Haugtreie fra Sjåk. Som nummer to kommer Marit på posthuset, en vals som en Inge Jævre har gjort. Som nummer tre kommer den Rheinländer som heter Vågåmål. Inge Jævre har stelt den nå. Så kommer den mazurka i form etter Oskar Øyen og Ola Kampe. Og de avslutter med Hulken, en polka som en Jon Amund og en Inge har gjort ihop. Lykke til, gutter! We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Da skal synsje velkomme Aleksandersens. De kommer på scenen. Det en Thomas Lommendal på fele. Det en Thomas Nilsen på trekspill. Kjell Grote på trekspill. Jan Erling Ellefstad på gitar og Henning Grinstugen på kontrabass. Til lydprøve så skal de spille en Rælender etter Modin Oksås. Så det Fjellfjorden, vals til Svein Nyhus. Nummer to en masurka etter Hilmar Aleksandersen. Nummer tre galopp etter Martin Lo. Og nummer fire en Rælender etter Johan Ørstad. 99'eren det står her. Og den femte og siste for dem Fornesvalsen, Tom Johan Fornes. Lykke til! Thank you.
Thank you.
Tusen takk åt Alex Andersens. Og oss ønsker hjertelig velkommen på scenen åt Lenmen. Bjørn Kåre Dø spiller bratsch. Øyvind Sandom spiller to rader. Mats Erik Ødde spiller trekspill. Steinar Ødde, han spiller gitar. Og Bjørn Ødde, han spiller kontrabass. Som lydprøve kommer det en vals I tradisjon. Så kommer det en rheinlender, et om Lars Haugtreie. Så kommer det en tradisjonell mazurka. Så kommer det en skosk, godleiken og setra. Så spiller de en vals som en Inge Jævra har gjort, som heter Skjarmtrølle. Og så avslutter de med dansegårdspesialisten, en rheinlender som en Øyvind har gjort. Lykke til åt Lenmen! Thank you.
Ja, godt folk. Det nærmer seg slutten. Det at en gruppe. Og før oss ferdig på scenen, så må oss takke dommeren. Men oss må ikke glemme dere som i salen. For et fantastisk publikum. Og oss må takke utøveren. Kjempemye god musikk. Så da vil jeg og Aud takke så mye for oss. Det har vært en utrolig fin dag. Mye god musikk, mange inntrykk. Når jeg legger min natt, så kommer dette ligge og suse og trille tone timesvis antageligvis. Tusen takk, kos dere videre utover natten. Ja, du kan fortsette å klappe og klappe inn på siste gruppa, Dølalete. Den Hans Sandom på fele, Terje Rusten på trekspill, Erlev Øverbø på trekspill, Odd Nesje på gitar og Ens på eneste dama i finale av gruppespill og Gro Visdal på kontrabass. Og før jeg sier hvem skal spille, så det blir mest om julkvelden kanskje, da, men, og den kommer kanskje tidlig, men når de ferdige, så får vi faktisk vite nok så raskt resultatet. Men som for lydprøver så skal de spille på Musloftet, en masurka om Reidar Aksnes. Så skal de spille Haugtusselåten Rælender Tom Oddvar Nygaard. Som nummer to, vals til Torbjørn Eriksson etter Hilmar Aleksandersen. Nummer tre, skotsk lærd Tom Kjell Arne Kalle. Nummer fire, masurka etter Anton Marstein. Og nummer fem, en bror, Rælender Tom Marit Rusten. Lykke til! Thank you.
For en avslutning på en fantastisk finalekveld. Tusen takk til alle deltakerne, til dommerne, til publikum for god dansing. Og ikke minst til lydfolket Hallingdal Lyd for eminent lyd i kveld. Altså, en applaus!